min gamle avdeling. Der hadde vi god service der. Der la vi tennene utenfor døren om kvelden også, og så var de ferdig pustet om morgenen. Ja. Jeg hadde så der igjennom 2-3 dager i fellesferien også, jeg. Døde alle de andre på rommet da? Nei, jeg satt fast i heisen mellom 2 etasjer. I går så hadde vi underholdning her, avdelingen min. Hva da? Jensen her, han måtte kle på seg selv. på min gamle avdeling så fikk vi se på TV. Hvilket program da? Nei, vi så bare på TV.